Fra skapelsen til Sinai. Dette er til ære for Martin Luther i anledning jubileumsåret for 500-årsjubileet for reformasjonen, et verk denne mannen offret seg for. Luther oversatte Bibelen til tysk, så den skulle bli forståelig for vanlige mennesker. Jeg ønsker å bringe Bibelen til alle elever i norsk, og til barn av polsk opprinnelse, så de ikke skal glemme sitt opprinnelige språk. Mine mange måneders arbeid med Fra skapelsen til Sinai vil jeg dedikere til en hyggelig jente av polsk opprinnelse som bor i Norge, Karolina. Den 31.10.1517 kunngjorde Luther sin avhandling, og Karolina feiret den 31. oktober 2016 sin tiårsdag. Jeg håper at de polske tekstene vil hjelpe henne og lignende barn i Norge til å ta vare på polsk og kristen kultur. Det gamle testamentet. Hva er Bibelen? 1. De kristne tror at Bibelen er en veldig spesiell bok. 2. Det er viktig at det ikke er for vanskelig å forstå det som står i Bibelen. 3. De kristne mener det er viktig at barn får høre og lese det som står i Bibelen. 4. De kristne tror at Bibelen forteller hvem Gud er. 5. De kristne tror at historiene som står i Bibelen er sanne. De forteller om hva Gud har gjort. 6. De kristne tror at det Bibelen forteller om menneskene er sant. 7. De kristne tror at det Bibelen forteller om Jesus er sant. 8. De kristne tror at både det som står i Det gamle testamentet og det som står i Det nye testamentet er viktig. 9. De kristne tror at det som står i Bibelen forteller dem hva de skal tro på og hvordan de skal leve. 10. Bibelen er ordnet slik at det skal være lett å finne fram i den. 11. De kristne tror at Bibelen skal minne dem om at Gud er hellig, og at han er glad i alle mennesker. 12. De kristne tror at Bibelen forteller dem at de skal elske Gud og hverandre. Les Bibelen. Bibelen er viktig, og alle burde ha et forhold til den, unge som gamle. Kristne burde lese den jevnlig. Guds ord er mat for oss, og vi trenger næring for å vokse. Hva er ditt forhold til Guds ord? Bibelen lærer deg å lese. Lytt, les og gjenta.